Hallo alle sammen, og velkommen til denne lunsjpraten fra NMBU, Norges miljø- og biovitenskapelige universitet. Vi kaller oss Bærekraftsuniversitetet, og mange av våre ansatte og studenter jobber med å skape en felles bærekraftig fremtid. Vi har lyst til å vise litt av det vi gjør på dette feltet for dere, så disse lunsjpratene blir det 4 stykker av, der vi skal snakke om ulike temaer innenfor bærekraft. Og i dag skal vi snakke om beredskap, og da har vi med oss Gaute Einevold, professor ved Fakultet for Realfag og Teknologi. Du er hjerneforsker, og også da programleder for den populære podcasten Vett og Vitenskap. Stemmer. Ja. Og jeg heter Morten Ellingsen, jeg jobber i kommunikasjonsavdelingen ved NMBU, og er programleder for NMBU-podden, så vi er 2 podcast-verter her, så det, vi får snakke mye i munnen på hverandre, tror jeg. Ja. Men det skal snakke om beredskap, og den beredskapen vi hadde med tanke på korona. Og 12. mars i fjor, det var en merkedag. Da ble det innført de strengeste restriksjonene vi har sett siden 2. verdenskrig. Påvirket og påvirker oss fortsatt enormt. Men det var vel også kanskje en følelse av at vi ikke var helt forberedt på dette. Og det skal vi snakke litt om i denne samtalen. Men kan du fortelle litt om hvordan du opplevde disse dagene når alt skjedde i fjor? Nei, det var vel, jeg var vel som mange andre da. Altså nå må jeg si at kona mi, hun fulgte veldig mye med på det som skjedde i utlandet da. Mm. Og hvordan dette viruset kom og hva de for så vidt gjorde i andre land. Så hun sa liksom, hun må jeg si var mer enn meg da. Hun sa at nå skjer det ting liksom. Og hun var jo ganske oppgitt over at regjeringen da ikke gjorde mer, og det var liksom statsministeren var jo på, liksom på, var på noen sånn pubrund eller sånn, en eller annen sånn restaurantgreie med Høyre liksom, og en uke før, og det var veldig sånn, det virket ikke som de tok, det var liksom en litt kraftig influensa snakket hun om da, så det var liksom ikke noe sånn slått ettertid, så var det jo klart at det var jo det alvoret hadde liksom ikke seget inn da, det kom jo veldig, veldig overraskende på kanskje ledelsen i Norge da. Ja, kunne dette faktisk komme til Norge også? Ja, det var jo det som var, og det er litt interessant, jeg husker jeg bare leste om dette med når krigen kom til Norge i 1940, hvor mange som var så overrasket, ikke sant, hvordan, for det, du har levd fredelig, det, du har ingen erfaringer som er av den type, og det, og, ikke sant, vi snakket jo mye om denne med, ikke sant, med, før pandemien kom da, om klima, ikke sant, hva vi måtte gjøre, og dette er helt fullstendig urealistisk, men jeg mener hvis noen hadde sagt til oss for da, ja, litt over et år siden da, om at vi kommer til å stenge ned omtrent landet, ikke sant, i et år, og alt det vi har gjort, så ville jeg sagt, nei, det er helt urealistisk. Bare men, tanken på å gå med munnbind på butikken, for eksempel, ja. Ville du fleste bare avvist totalt? Og det vet jeg de gjorde i Hongkong og i Kina, så gjorde de dette, altså også i Hongkong da, før de, for de hadde erfaring med dette fra 2011, med denne SARS, eller hva det var, 29, eller hva det var, i hvert fall fra tidligere, så de hadde et helt annet, og jeg husker også hvis dette med munnbind, når vi var liksom ute og reiste, og så, ikke sant, asiater med munnbind, så syntes vi dette var litt sånn der, er dette munnbind? Ja, vi lo jo av det. Ja. Ja, så det er en sånn, men det bare forteller at vi hadde ikke, vanlige nordmenn hadde ikke tenkt at dette kunne bli en mulighet, og de som kanskje burde tenkt for oss da, våre politiske ledere, de tror ikke de hadde tenkt på det som en mulighet heller. Nei. Men hvis vi begynner på den positive siden, hva tenker du vi var forberedt på? Nei, altså det vi, det som jeg synes, det må vi starte med, det synes regjeringen og egentlig politiske miljøet i Norge har fått det veldig bra, er jo det å, jeg synes de har, etter den 12. mars da, når det først ble bestemt å stenge ned, så synes jeg liksom håndteringen av hvordan de har greid å få samfunnet med på disse endringene, også da hvordan regjering og opposisjon har greid å bli enige om de viktige tingene, og de har jo også greid å kommunisere veldig bra, synes jeg, altså hvorfor de gjør som de gjør. Som jeg synes har vært veldig, veldig bra da. Du kan jo disse pressekonferansene hvor da ledelsen av regjeringen og Folkehelseinstitutt og helsedirektoratet svarer, ikke sant, på vanskelige spørsmål. De har jo et egne pressekonferanse for barn. Ja, så de har jo vært veldig flinke, men også for de voksne da, det med at de liksom ikke avfeier journalister med noe sånn der lettvint blomsterprat liksom, men går inn og forklarer at dette er vanskelige avgjørelser, og derfor, men nå har vi endt opp sånn, og dette må justeres. Så den biten har jo vært veldig bra da.
Då kan man ju alltid liksom diskutera burde vi stängt det för eller burde vi öppna upp sig sånt såna ting. Men det är liksom inte det som han sa han har en eller annan norsk rektor som är på KTH, nej inte KTH på Karolinska I Stockholm sa ju att det viruset kommer inte med någon bruksanvisning så det är inte så gott att veta då. Så den ja, den biten det kanske det mest irriterande med hela pandemin. Det är liksom ingen att skylla på. Nej, I hvert fall ikke, ikke så, nej, ikke når det gjelder det at pandemien kom. Nej, vi kan ikke være sinte på noe annet enn viruset. Det akkurat det, sant da. Jeg savner noen å liksom være litt sinte på. Vel sinte på, ja. Så, nei, så den biten var jo bra. Mm. Ja. Og så var det jo da på en måte, det har jo blitt beskrevet som at vi avslutte et ganske stort hull I samfunnsberedskapen. Hva vil du si vi ikke var gode på? Nei, det var jo det med at, og det kanskje spesielt det med smittevernutstyr da. Mm. Så, og det, jeg husker jeg så et oppslag, det var I lokalavisen Bustika, hvor det var en fortvilt lege på Bærum sykehus, som sa at, vet du, jeg har jo vært, sånn, jeg har vært på å jobbe for liksom, leger uten grenser I Sierra Leone, og der hadde vi smittevernutstyr. Mm. At vi sendte da alle liksom, helsearbeidere, leger, sykepleiere og hjelpepleiere og sånn. Jeg har kontakt med disse pasientene omtrent uten sånn smittevernutstyr, og jeg ringte rundt, tror jeg, liksom, den ledelsen I ja, helseledelsen på universitetene, har dere liksom noe liggende I skuffen omtrent? Altså, det var helt sånn, og det jo egentlig ikke noe, ja, det jo klart en sånn, hvorfor kom ikke dette opp tidligere? Altså, dette var jo ikke noe nytt. Altså dette med, hvis du ser på dette, vi har jo til og med en svær organisasjon I Tønsberg, direktoratet for samfunnsberedskap, det vel? De har jo sånne risikorapporter, og de, der lå jo dette med pandemi, det var jo helt øverst. Så, og dette leser jo regjeringen, og så er det jo også det I Norge, da, at det er ikke sånn at en del andre land, så har du jo politikere som bare liksom ikke tror på vitenskap, og egentlig ganske ufornuftige, og jeg vet ikke helt hva slags, kanskje USA, gamle presidenten I USA, Brasil og så videre. Men sånn det ikke I Norge. Altså, alle, vi har jo liksom fornuftige politikere, men likevel så greier de ikke da de på en måte å innse alvor, eller de, ja, så hvorfor var vi så dårlig forberedt? Det var vel heller sånn faktisk at vi hadde nedbygd noe av den beredskapen, når det gjaldt sånn der smittevernestyr og sånn da. Fordi at det var... Ja, jeg vet ikke. De ble ikke oppfattet som viktige, eller det var andre ting som var mer presserende. Man lærte jo veldig mye av 22. juli, og fikk jo opp en helt ny bevissthet på, og stå mye mer forberedt på det området nå enn vi gjorde før. Og det får vi håpe I hvert fall. Ja, får vi håpe. Ja. Og jeg tipper jo det samme kommer til å skje med en pandemi, men så jo det sant, alt det andre som står på den listen, som vi fortsatt egentlig ikke har lært på. Sant? Vi har lært akkurat om denne situasjonen, men ikke totalberedskapsbehovet. Da jo liksom svaret på en måte vitenskap. Da. Mm. Da må vi ha eksperter I sikkerhet, sånn som dette direktoratet for samfunnsberedskap, som vurderer disse tingene ikke sant, opp mot hverandre, og så må regjeringen da faktisk lese disse rapportene og ta dem ordentlig på alvor. Det for eksempel dette med en trussel, som vi var veldig opptatt av på 80-tallet, var jo det med faren for atomkrig. Mm. Ofte liksom utløst ved et uhell. Men, og det var jo ganske nærme på noen ganger også, men nå har liksom, etter den kalde krigen, så ble ferdig liksom, nå har den blomstret litt opp igjen da, så har liksom det noe som vi ikke bekymrer oss så mye om. Men jeg tror ikke det liksom, det ikke noe sånn, objektivt sett, så vet jeg ikke hvor mye lavere risikoen egentlig da. Så det en del sånne ting som da, sant, selv om ikke det liksom oppi, for det jo noe med at man vender seg til visse typer risikoer. Ja. Men det jeg husker også var jo at bestemoren min, faren min vokste opp I Sundfjord, så, og da husker jeg bestemoren min, hun, når vi var der på gården om sommeren, hun vaska hendene hele tiden. Ja. Og det husker vi gjorde nesten litt, det vi gjorde nær av asiater med munnbind, vi synes vi barnebarn da, synes det var litt borslopphus og vaska hendene hele tiden da. Men hun hadde jo opptatt spanske sykken da. Ja, ikke sant? Så det sikkert, så det, jeg vet ikke helt hvor dette kom fra da, men det klart at har du opplevd det på kroppen, så har du det mye mer ferskt. Og det jo et sånt der, det kan kalles sånn, psykologene snakker om dette her med, altså når man vurderer risk, så dette med sånne nærhetsprinsippet, ting du har opplevd ganske nylig, eller ting du har lest om, det oppfattes så mye farligere enn det egentlig da. Mm. Så dette kanskje, sånn, folk liksom redde for å fly, men ikke så redde for å kjøre bil, selv om statistikken
helt annerledes. Så men det jo der vi da det sånn vi mennesker, men det da liksom regjeringer da må liksom være ha et apparat som sørger at de liksom greier å være litt lurere da enn bare oss. Ja, men tenker du at dette var en svikt i den forstand at de ikke forsto alvoret eller en kalkulert risiko på at dette kom til å gå fint? Nei, jeg tror, jeg vet ikke, det skal være artig å snakke med statsministeren om dette her etterpå, når hun da ikke nå, hvis du, ja, nå er man liksom avgjørende. Noen år etter hun har gått av. Ja, akkurat. Ja. Når, ikke sant? Nå, står hun, nå ønsker hun å vinne et nytt valg. Men hva det egentlig var, og jeg lurer på, jeg vet faktisk ikke, men jeg vet med dette med denne 9-11 i USA, så var jo liksom, da var det jo folk som rapporterte om Osama Bin Laden og CIA, og det ble sendt liksom til sikkerhetsrådgiver og sånne ting, men det man ikke vet er jo alt, om det var en sånn flom av informasjon av andre ting, så det var vanskelig å skille. Vi er lyst til å plukke ut det ene som viser å slå til, men hvis det var liksom 100 ting i tillegg. Men nå synes jeg ikke det, og det kan hende at det er, men det er vel sånn med, jeg vet ikke om disse politikerne, vi har også lest selvbiografien til Jens Stoltenberg, og en politiker som jeg er veldig sans for, da. Jeg tror ikke vi får veldig mye bedre uansett, altså så både Erna Solberg og Jens Stoltenberg er veldig flinke politikere. Absolutt. Og Jens Stoltenberg skrev jo, han var jo liksom, han beskrev seg selv som politisk nerd, altså i den forstand at det som drev dagene deres var liksom hva stor i VG i morgen, og liksom hva stor, ikke sant? At den blir inne en sånn der, og det skjønner jeg, det er dem som liksom, alle mennesker er jo sånn, at de da bare, når de omgås da liksom journalister og andre politikere og så videre, så blir liksom det blir veldig viktig, og så da gambler man kanskje litt på at de der, ja, at noen andre tenker på politihelikopter, eller få stengt Grubbegata, eller å få smittevernsutstyr, eller stenge det land, eller sånn i forbindelse med pandemien. Da kommer vi over til ditt felt, for du snakket om at da vi trenger mer vitenskap, og du kan jo mye om hjernen. Hva er det som skjer i hjernen på folk når vi forholder oss til pandemi? Nei, altså jeg har jo drivet å høre på denne boka til Jan Kahneman. Den tror jeg var en slags delvis en litt sånn bestseller, både i verden og litt i Norge. Dette med å tenke fort og tenke langsomt. Altså alle mennesker har et sånt dobbelt sånt tenkingssystem, altså et dobbelt system for å ta, eller to system for å ta avgjørelser. Og det ene er dette liksom intuitive, som man da tar basert på følelser og sånne triks, heuristiske triks, som man snakker om i psykologien, altså man bare liksom gjør sånne snarveier når det gjelder, og det er man jo nødt til, man kan liksom ikke gå inn og analysere alle valg man tar, da skal jeg da til høyre eller venstre her, og liksom. Men så har man da dette andre systemet, som er med den analytiske tankegangen, at nå skal jeg få opp alle argumentene, og så skal jeg liksom ut fra det, gjøre en rasjonell vurdering. Og det som er en av de tingene som de snakket om i denne boka, som var litt interessant, er dette med, alle har jo den der intuitive, raske, ofte litt sånn lettvinte, men som fungerer ganske bra, og den analytiske. Men det som de snakket om var, det var at det var forskjell på intelligens og en slags, ja, kanskje rasjonalitet, altså klokskap på en måte. Det er at intelligente kan være veldig gode til å gjøre analyser, og bruke dette system 2. Men de vet ikke når de skal bruke dem. Altså, de ser ikke liksom, det hjelper ikke om du har et bra analyseapparat hvis du ikke bruker det ordentlig. Da. Så det er nok en sånn ting, da, at man, hvis du skal ta veldig mange avgjørelser, så er det å vite når du skal gå inn og gjøre en ordentlig analyse. Og det er jo en sånn, det er et vanskelig for oss mennesker, da. Og vi blir jo lurt på en måte hele tiden, altså når vi drar og kjøper en, ganske morsomt for eksempel, bare vi drar og skal kjøpe en støvsuger for eksempel, så blir vi jo kanskje lurt av en, får vi kanskje lyst til å se om en reklame for Miele, tenker jeg, ja, Miele, det er liksom en kjekk, pen dame eller kjekk mann som ser en Miele-støvsuger, tenker jeg, ja, Miele skal vi ha, og så er det kanskje et lokketilbud, som da liksom sier at det er en veldig billig Miele-støvsuger, og så kommer du til butikken, og så har du ikke mer av den igjen, og så er det når du likevel er der. Så det er en del sånne ting, men så er det også mange andre ting, for eksempel, jeg har funnet med bare med prisingen, for eksempel. Vi tror nå skal jeg finne den beste støvsugeren for mitt behov, og så ender man ofte, så kan de som butikkeierne kan da, bare for eksempel det å legge inn en veldig dyr støvsuger,
som da koster mye, og så har du en som man sier den nesten like bra, men den halve prisen, da går man for det, liksom. Ja, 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 alltid. Og det så masse sånne ting, da, ikke sant? At vi tror vi gjør, og det samme gjelder liksom sånn, ja, alt mulig rart, egentlig, som man har funnet ut, da. Så det jo det å vite, liksom, at, og det ikke noe galt med det, altså, jeg menneske, og jeg gjør også masse sånne, sånne raske avgjørelser, og, men det jo det å kunne prøve, da, og prøve da å skjønne at nå må vi liksom, når det gjelder risiko for eksempel, nå jeg statsminister i risiko, så må jeg på en måte prøve å lese denne rapporten fra direktoratet for samfunnsberedskap og ikke bli så opptatt av akkurat det siste oppslaget som sto i VG da. Men kan det være, altså, sant, for det jo enkeltmennesker som fatter vedtak. Og så beskriver du en del av hjernen som analytisk og en del av hjernen som intuitiv. Og vi skal sammenligner det med politikken, så vil jeg kanskje si at forvaltningen på en måte er den analytiske delen, mens den politiske delen av styringen kanskje den mer intuitive. Og da er det jo forvaltningen som leverer kunnskapsgrunnlaget inn, ikke sant? Det er de som får ordentlig tid til å ordentlig analysere, og så får politikerne til slengt mot seg, her vurderer dette på et døgn. Får politikerhjernene nok tid til å ta de analytiske vurderingene? Nei, det vet jeg jo ikke, men dette synes jeg også er på en måte et ansvar som politikerne, er du statsminister, så må du ordne regjeringen sånn at du får satt av, du kan liksom ikke skille på at, beklager, du brukte all tid med på å lese løsvalgsavisene, og det gjorde for eksempel, jeg vet ikke hvor veldig ikke det var da, men han Stoltenberg hadde vel han en sånn slags stedfortreder i han, Schjøtt-Pedersen, tror jeg. Mm. Så da liksom bare for Renetta, for at skal du snakke med Schjøtt-Pedersen, eller med meg, så kan du snakke via med Schjøtt-Pedersen. Så det var vel sikkert for å frigjøre seg selv da, fra dette daglige, liksom. Mm. Men det jo en ting som da regjeringen bare må ordne med. Altså, man sier at dette viktigst. Nå styrer vi landet, liksom, og da må jeg bare sette av plass til denne og ta disse store, ja, storvalg. Så jeg synes jo det er veldig vanskelig å være, selvfølgelig, å være ja, en toppolitiker. Ja, for du må jo ha, da, altså, i tillegg til å være dyktig, så må du ha en ganske stor andel flaks for å klare å treffe riktig på hva er det som viser seg å være viktig, da. Ja, kanskje. Men på den andre siden, så akkurat de hadde jo liksom direktoratet for samfunnsberedskap, da, som da sa til pandemier, mest sannsynlig, og det var kanskje største konsekvens, som kom da rett fra, liksom kom, som var en fersk rapport. Mm. Så det er jo noe med å prioritere og lese det som er viktigst, da. Og jeg vet ikke, jeg vet ingenting om egentlig om det å være noen toppolitiker på det nivået. Jeg leste den der romanen til hun Åslaug Haga. Ja. Ja, om da, som tydeligvis da ikke var, synes det livet som ikke var så veldig gøy, var statsråd i olje- og energidepartementet i hvert fall, eller følte at det var liksom veldig vanskelig. Og, så det kan jo hende at det er noe med det politiske miljøet. Men så må jeg også si, de hadde vel da, jeg tror at disse rådgiverne som var, nå vet jeg ikke hvordan det er med nåværende regjering, men rådgiverne til Stoltenberg på statsministerens kontor, tror jeg alle sammen jobbet med, det var journalister som jobbet med, liksom, med pressesaker og spindokter, så vil noen kanskje da si da, hvis de ikke, er, ja, de ikke ønsker Stoltenberg så vel, kanskje, men anyway da. Så hvorfor var det ikke en rådgiver der som sa til Hørna, liksom, som dette er viktigst? Og hjalp til med prioriteringene, hva er liksom å få samlet inn, som hadde en jobb å være liksom analytisk litt på vegne av landet, og ikke bare ja, jobbe med pressen. Da. Så jeg synes jo, nei, jeg vet ikke. Jeg husker, kona til Stoltenberg sa vel også at jeg er glad ikke jeg er en jobb hvor jeg skal bli gjenvalgt, og det tror jeg nok, og det er klart det å bli gjenvalgt, og det å forholde seg til å gjøre en god jobb for landet, samtidig som man skal bli gjenvalgt, og det ønsker jo liksom alle statsminister å bli. Ja, og det er jo en av de store utfordringene som bærekraftsmessig, da, ikke sant? Når valgene kommer hvert fjerde år, og egentlig valgkampene går litt kontinuerlig, ja, så skal du tenke på at du skal gjenvelges om fire år, samtidig så skal du lage politikk som skal gi effekter for 50, 100, 200 år fremover i tid. Ja. Samtidig er det jo ikke noe godt alternativ å ha valg sjeldnere heller. Nei. Så det er veldig sånn. Det er en vanskelig jobb, og der må jeg jo si at der har jo liksom, men der har jo norske politikere, synes jeg da, vist, ikke sant, med dette med oljefondet for eksempel, at vi ikke skal bruke alle pengene nå, som man kunne vært fristet til å gjøre. Og også nå når det tross alt er en sånn, det har jo vært en sånn nasjonal, de viktigste tingene, er det på en måte ikke noe sånn, ofte sånn parti, der er det jo en slags partipolitisk samarbeid mellom, altså, over hele spektret, både når det gjelder pandemi, og vel også si når det gjelder Parisavtalen og det med klima. Så norske politikere fortjener jo litt sånn skryt for
for det da. Hvordan kan man legge opp beslutningsstrukturen sånn at den politiske hjernen får de best mulige forholdene til å funke? Ja. Ja, nei, si det. Det har jeg ikke tenkt så mye på. Altså, hvordan kan vi hjelpe politikernes hjerne? Ja. Nei. Det vet du, det er jeg faktisk ikke sikker på. Det er selvfølgelig dette med å kunne få den der langsomme tiden. Og langsomme tiden, og at ikke alt bare er som brandslukking og kriser hele tiden. Jeg husker bare, apropos uten samling for øvrig, så husker jeg var et rektorvalg på NMBU for noen år siden, og da skulle rektor Knut Hove, han skulle gå av da, og så var det et sånn paneldebatt som jeg ledet da, mellom tre kandidater. Og så husker jeg disse tre kandidater, alle sammen var utmerket, og de var liksom mye snakk om hva de ville gjøre hvis det ble NMBU-rektor, og de satte på ditten og satte på datten. Og så sto han Knut Hove bak meg, så sa han bare, viska meg, de skulle bare visst. Ja, altså, og det er liksom med de der alle brannslukking og nei, krise på, jeg vet ikke liksom, men det er liksom, man vet så lite... Jeg vet jo så lite, ja, lite om det. Og det ja. Altså, men det er en ting som jeg synes er veldig... Jeg skulle gjerne visst litt mer om hvordan er det å sitte i... Være statsråd, eller hvordan er det å være statsminister? Hvordan er det å være statsråd? Litt sånn ufiltrert. Ja, og så hvordan setter det prinsipielle? Mm. Altså hvordan... ikke sant? For det er alle det, sånn er det jo dessverre da. Eller sånn er det jo uansett hvis du har en rolle som statsråd. Også hvis jeg hadde vært statsråd, så hadde jeg helt sikkert prøvd å forsvare min eget parti, og det er mange som liksom ønsker å bli gjenvalgt, og du har stort ansvar da. Ikke bare for landet, men også for partiet ditt da. Så alle liksom må jo prøve å... Ja, så det er ingen som kan snakke helt ærlig, da. Når, og det er fordi du snakker ut fra det du forventer at rollen... Altså de forventninger du mener folk har til rollen. Ja, og ikke minst, liksom, hva er det reelle handlingsrommet? Her er jeg også lurt på hvor mye styrer hver enkelt politiker, og hvor mye ligger egentlig forvaltningen og planverk til grunn? Hvor mye makt har du egentlig til å styre retningen? Vi ser jo... Ja. Mange som kommer inn i et departement med klare ambisjoner og drukner i forvaltningen, holdt jeg på å si. Jeg hadde faktisk et møte med en viktig svensk politiker, så han hadde sittet han hadde vært litt leder for Moderaterne, eller høyt opp i Moderaterne, Moderaterne har ledet, eller regjeringen hvor Moderaterne var med da. Mm. Og da spurte jeg, har du noen tips, liksom, for hva er det statsråd, hva er det med å passe på, liksom, da? Og da sa han at i Sverige er det litt annerledes, for der er det sånn at når en regjering går av, så er det en liten glippe på noen uker. Det er ikke som i Norge, hvor det er liksom en overtar, og så er det sånn nøkkeloverrekkelse og sånn, da. Der er det en glippe på noen uker, hvor embedsverket styrer seg selv, da. Så det er liksom nummer én, så hvis noen av dere har tenkt å bli statsråd i Sverige, så det rådet fra denne statsråden var at du må, med en gang, for da kommer embedsverket, når du første dagen, med en fryktelig bunke med saker du må styre, da. Og da har du nødt til å ta kontroll og si at den tar vi nå, den tar vi senere, den tar vi senere, den tar vi senere. Så, men jeg husker jo også, det var vel en av høyre politikerne, eller var det Langslett, som sa at det er ikke noe, du har ikke noe sånn brukermanual å bli statsråd. Men det har jeg tenkt også med rektor, de burde jo alltid en sånn brukermanual for å, for med rektor er jo også en ting du vet lite om da, før du blir, vil jeg tro. Da kommer vi inn på roller, ikke sant? Hvordan skal du egentlig fylle en rolle? For det er veldig mange roller som, jeg blir ofte så imponert når jeg ser folk som får nye roller, og så forstår de sånn intuitivt, liksom, ja, her er handlingsrommet der, og der er handlingsrommet der, og jeg kan snakke med den og få til det. Og så tenker jeg, oi, hvordan vet du det? Hvem er så fortalt det? Bare skjønner du det intuitivt? Ja. Har vi egentlig liksom nok kontroll på disse rollene? Kan det være litt av det som gjør at vi ikke tar de riktige avgjørelsene? Nei, det kan du si. Faktisk ikke. Broren min har jobbet i Bartebange som sånn... i administrasjonen, eller embedsverket i mange, mange år, så har jeg jo sett veldig mange statsråder komme og gå og si at det er liksom et sånn veldig stort spenn på dem da. Mm. Fra de som er uavhengige, altså de som greier å gjennomføre sitt partis politikk, og til de som bare, som er mer sånn utspillspolitiker eller prøver å løse enkeltsaker, som blir mer sånne, og jeg vet ikke helt hva som skiller dem, da. Det er vel veldig stor forskjell på kanskje det å være en... Det er vel stor forskjell å være en opposisjonspolitiker og å være statsråd, da. Ja, men dette med roller, ikke sant? For det er jo et spørsmål. Også, hvem er Norge oppi dette? Et lite land i verden? Hva er det egentlig...
Er det egentlig vår rolle å skjønne hvor viktig denne pandemien er, eller er det naturlig for oss å bare vente på at WHO eller noen faktisk liksom sier, og rister i oss og sier at dette er ordentlig alvorlig? Ja. Altså, hvem burde vi skjønt mer at dette, vi måtte ta det på alvor? Ja. Nei, jeg synes når det gjelder pandemien, så synes jeg hvert enkelt land hadde et ansvar, for det er jo klart, det er jo landa i verden som er, liksom har makt å gjennomføre politikk. Da. Mm. Men, og der kan jo på en måte, når det gjelder smittevernutstyr, så trengte vi bare kjøpe til nordmenn. Trengte ikke, altså det var jo en sånn ting vi avgjørelse vi kunne ta på egen hånd. Men det er jo interessant da, i forhold til disse andre nye utfordringene som står, kommer da. Vi nevnte jo dette med faren for atomkrig, som fortsatt er der. Men også da selvfølgelig med klima, og også da med natur, verner man jo biologisk mangfold, alle disse miljøutfordringene vi står overfor. For de er jo typisk internasjonale da. Og da er det ikke så lett, for det er jo et sånt veldig problem da, ikke sant? For det er jo egentlig snakk om at alle land må legge om, alle land må være på dugnaden, og da er det jo liksom litt å si, hvis vi er det eneste, det er ikke noe morsomt å stille opp på dugnaden og si at nå må vi rydde i bordetslaget her, og så må vi plukke søppel, og så er det, ja, bare begynne å plukke, du liksom. Man har jo lyst til at andre er med, det er første alle måneder. Samtidig så må det jo rydde seg, ikke sant? Så, ja. Så selv om man er alene, så burde man jo... Ja, jeg synes jo det at når det gjelder miljøpolitikk, så kunne vi vært litt mer ambisjøse. Men jeg skjønner jo i hvert fall, det er en sånn der... Det er jo i hvert fall noe som må løses internasjonalt. Da. Så det er jo veldig viktig, da, synes jeg, da, med sterke overnasjonale organisasjoner. Men har vi lært noe av dette utover at vi fra nå blir dyktigere på å takle neste pandemi? Har vi lært noe til den neste krisen som ikke pandemi? Ja, det vet jeg ikke, for det er helt klart, hvis det liksom om et par år kommer noe, begynner noen sånne rykter om et nytt virus i Kina, ja. Da kommer alle regjeringer til å hoppe, ikke sant? Da, ja, og da, vi blir flink til å stenge ned. Ja, så det stenger ned, og da, men da, det kommer vi til å reagere på. Mm. Da blir det sånn liksom rett etter min bestemor, etter spanske syken kanskje, ikke sant? Men om vi har lært noe, jeg tror kanskje det da. For det første tror jeg at vi har lært at det som virker helt urealistisk på en måte, det er på en måte, må du så må du. Mm-hmm. Og det med pandemien nå, så måtte vi. Og når det kommer liksom med klima og miljøproblemer, så må vi også. Og det, så er det jo også sånn at de omstillingene og endringene liksom, i livene våre vi må gjøre for å få til det, er jo veldig, veldig små da, i forhold til det vi må gjøre med pandemien. Hvor all moro er borte, hvertfall for... Altså hvor det er egentlig ganske trist, da, med et nedstengt samfunn, som det er noen steder. Ja, og så skal det jo bli veldig interessant når vi ser hva pandemien faktisk har gjort med oss, for det er jo veldig mye som vi egentlig ikke vet om hvordan dette går med næringslivet, med psykisk helse. Altså det er jo... Ja. Vi er jo ferdig med å få vaksiner og kanskje liksom komme ut av det, men hvordan dette påvirker samfunnet de neste årene skal jo bli... Ja. Veldig interessant. Det er sant, det er sant. Ja, absolutt. Ja, vi er på vei inn i en av de andre kriser vi må løse, som vi heller aldri har opplevd før, da, som har dette samme problemet, og ingen har opplevd en klimakrise før. Akkurat som ingen av oss hadde opplevd svarte der, men ikke den heller, men heller ikke spanske syken. Så det var noe nytt da. Så dette må vi greie å håndtere, selv om vi ikke har liksom opplevd det på kroppen. Da. Men kanskje dette, men ja, jeg vet ikke. Vi får håpe at vi greier å bruke det til noe positivt. Ja, at vi kan finne noe fornuftig i det. Ja, og at det kan liksom, når man er veldig opptatt av, kanskje man blir litt mindre opptatt av bare de tingene man var veldig opptatt av før, om å få større ting og flere ting og mer ting. Og at det kanskje at du vet hva, at det er andre ting som er viktigere da. Nei, men det synes jeg var en fin anledning til å avslutte denne lille lunsj-samtalen her fra NMBU. Tusen takk for at du fulgte denne samtalen med Gaute Einevoll om beredskap. Vi høres igjen neste lunsj-samtale. Takk for nå, folkens.